det er greit. Jeg kjøper AV, så alle vet det. Ja. Jeg må ha dropp. Drop me! Daddy, drop Vipers. Å, dette er Scientific Pussy's Weapon. Det er det jeg tok med seg. Og så går hippie henne. Jeg er tilbake nå. Never fear, daddy is here. Daddy, du bør kjøpe fort. Jeg kjøpte Bison, ja. Yo, Alex, er du lang, eller? Jeg er lang, vet du. Ja. Har du sett noe short, da? Nei. Jeg smoket av og flashet. Det er mange long. Er det det? Jeg hører tusen... Nei, mid. Jeg hører tusen steps her, liksom. Ja, de har smoket av mid via CT. Shit, det kom noen short. En hit after 60, to short. Greit. Hold den. Tre short. Alle det tilbake. Okay, Hallong! Hell over. Hva? Han har hagle, så... Nå, no, han har en fire. Ok, han bytta. Ja. De fleste ville gjort det. Ja. Jeg trodde bare ikke at han rakk å gjøre det, fordi han gikk rett videre. Hvorfor er du ikke vi som har respekten jeg fortjener, hæ? Kvinne? Kvinne? Hva faen? Kvinne? Er du en jævla kvinne? Ja. Jævla kvinne. Suka. Suka, bled! Oh my god, why you need that shot? Oh my god, so close. Oh my god, finally, you fucking idiot. One right side door. Right side door. Oh my god, nice shot, my friend. I love you, only one left. Åh, blir det ace? Åh nei, blir det ace nå? Aaaaah! Det var ikke ace. Ace clutch. Nei. Er det ace clutch? Ace clutch? Altså, han var alene mot tre da, han sa ace han. Han hadde drept to stykker, og så var han... Ace, boys! Drink up!